I noen oppgaver kan du bli bedt om å trekke et linjestykke mellom to punkt. Det betyr at du skal ta en linje som går fra A til B i dette tilfellet. I GeoGebra har vi et verktøy for dette som du finner under den tredje menyens rullegardin, og den får du opp ved å trykke på den røde trekanten nederst til høyre på denne menyen. Rullegardinen kommer da opp, og du kan se at her har du linjestykket mellom to punkt som du har muligheten til å velge. Trykker du på den, kan du se at bildet her endrer seg, og du har nå valgt denne. Trykker du så på A, skjer det ikke noe annet enn at den er blitt markert, men du kan se at når du da går opp mot B, strekker det seg en linje. Trykker du da på B, har du da laget et linjestykke mellom to punkt, og du kan se at dette linjestykket heter F og har en lengde på 10,3. Dette er da slik du trekker et linjestykke mellom to punkt.